venner som spør. Jeg vant akkurat billetter til premieren på den nye Quest Bicep-filmen om den kjekke bakeren, skjønnheten og gjøre. Vennene mine og jeg får kanskje til og med møte Quest Bicep personlig. Å nei, skandale! Skandale! Det er bare 3 billetter, men jeg har 4 bestevenner. 4 absolutte BVF-er. Åh, hvordan velger jeg? Åh, Steffen er bare gæren etter Quest Bicep. Men det er Mia også. Emma, jeg kan ikke dra uten Olivia. Kanskje jeg kan hjelpe dem? Wink Smiley? Programlederen? Helt riktig! Og jeg er her for å spille Hvem er Andreas beste venn? Dette er spillet hvor lag tester kunnskapen sin om alt som er Andrea for å vinne titelen Andreas beste venner. Klare til å spille? Første spørsmål. Hva er favorittsangen min? In This Together! La oss se om det er riktig. Andre spørsmål. Hva er favorittmaten min? Cupcakesene mine? De er en av favorittene mine. Hun elsker myke, luftige pannekaker! Riktig! Hva er navnet på bloggen min? Jeg vet det! Andreas Aller! Link! Med hvilken tone starter jeg The Power of Friendship? Tonen til hjertene våre! Hå? Du starter med C! Ok, det er på tide å løse puslespillet. Hintet er... Det er også en musikksjanger. Svaret er jazz! Korrekt! Jazz er en type musikk og navnet på kaninen til Andrea. Neste spørsmål. Hvor ble jeg født? Heartlake City! Ja! Noen, hvem var den første personen hun møtte i Heartlake City? Moren sin! Det er ikke det som står her, men teknisk sett er det korrekt! Søsteren til Andrea er 2 år yngre. Tredjeklasselæreren! City Park Café! Tiden vi hadde. Poengsummen sier det er likt. Det betyr at vinneren blir bestemt av Andrea. Nei! Urettferdig. Jeg er tilbake der jeg startet. Du kan ikke be meg velge. Jo, det kan vi. Så, fortell oss. Hvem er dine beste venner? Venner. Jeg kan ikke velge. Jeg kan ikke. Andrea! Våkne opp! Du kommer ikke til å tro det! Jeg vant 3 billetter til Quest Bicep filmpremieren! Hva? Du vant? Nei, jeg vant! Gjett hva? Du gjetter aldri! Du vant 3 billetter til Quest Bicep premieren! Godt gjetta! Alle sammen vant! Nå må vi i det minste ikke velge hvem vi skal ta med! Hei! Noen som vil gå på en filmpremiere? Ja!